Ja, god dag. Mitt navn er Ivar Helmersen, og det er fra Perlen. Nå er vi kommet til 40 dager etter påsken, og det er Kristi himmelfartsdag. Og det er 10 dager igjen til pinse, og tenkte å lese det som vi ser i Apostlenes gjerninger kapittel 1, der hvor det står om hva som skjedde på det som vi kaller for Kristi himmelfartsdag, da Jesus steg opp, og der står det ifra vers 9 i Apostlenes gjerninger kapittel 1. Da han hadde talt dette, ble han tatt opp mens de så på, og en sky tok han ut av syne for dem. Da han hadde talt dette, hva var det Jesus hadde sagt i forkant her? Jo, det han hadde berørt, det var den løfte om den hellige ånd. Vi leser om det fra vers 4 til og med vers 8 her i Apostlenes gjerninger 1. Men jeg tenkte bare å se litt på akkurat det som har med Kristi himmelfartsdag å gjøre. Og da leser jeg i vers 10 og 11 for å få sammenhengen der. Og da står det, og mens de stirret opp mot himmelen, altså disse apostlene som var samlet med Jesus der, og som Jesus hadde undervist nå i 40 dager, de ser noe helt spesielt som skjer, at han blir tatt opp mens de så på. Og så står det, mens de stirret opp mot himmelen, i det han steg opp, se, da sto to menn hos dem i hvite klær. Og de sa, galileiske menn, hvorfor står dere og stirrer opp mot himmelen? Denne samme Jesus, den samme Jesus, som ble tatt opp fra dere til himmelen, skal komme igjen på samme måte som dere så han fare opp til himmelen. Denne Jesus skal komme igjen på samme måte. Altså han steg opp ifra Oljeberget, og han skal komme igjen da på Oljeberget. Dette er tale om Jesu andre komme tilbake til denne jorda. Så tenkte jeg bare for å vise forskjellen på Jesu komme for å hente menigheten, som i Apostlenes gjerninger kapittel 1 enda ikke var blitt åpenbart. Det med bortrykkelsen og det med Kristi legeme, den nytestamentlige menighet, det var skjult og ble åpenbart først ved Paulus i Apostlenes gjerninger kapittel 9. Og jeg tenkte på, bare for å vise til åpenbaringsboken, som taler om hva som skjer i forkant av Jesus da han kommer og setter sine føtter på Oljeberget, som vi kan lese om i Sakarias 14. Så står det her i det første kapitlet i åpenbaringsboken. Og det er litt interessant å se at åpenbaringsboken, det er en åpenbaring av Jesus Kristus. Og når Jesus Kristus kommer tilbake, så er det en åpenbaring av Jesu Kristi andre komme. Og da sier han her i vers 7, og tenk nå på det, at dersom åpenbaringsboken skulle omtale Jesu gjenkomst for menigheten, opprykkelsen, var det ikke da å forvente i alle fall at den ble omtalt først, for den er jo det som skal skje i forkant. En ukjent tid før gjenkomsten, så skal menigheten, Kristi legeme, rykkes i skyer opp i luften for å møte Herren. Men her leser vi i vers 10. Se, han kommer med skyene, og hvert øye skal se ham. Når Jesus ble løftet opp, så var det en sky som tok ham bort ifra deres øyne. Og to menn kom og sa, hvorfor står dere og stirrer opp? Den samme Jesus som ble tatt opp fra dere skal komme igjen på samme måte som dere så han tas opp. Så her kommer han altså med skyene, og hvert øye skal se ham.
når det gjelder menighetens opprykkelse, så skal ikke verktøyet se han. Og så står det videre, og også de som har gjennombåret han, altså Jesus talte med de 12 da han sa at han skulle komme igjen på samme måte, men så står det, og alle folkestammene på jorda skal jamre seg over ham, ja, amen. Skal ikke si så mye mer om det verset, men dette verset taler tydelig om Jesu gjenkomst, som vi fikk et løfte om i Apostlenes gjerning kapittel 1. Og nå skal vi se hvordan skjer Jesu gjenkomst. Og bare for å kanskje ta i midten av denne perioden, for åpenbaringsboka spenner over et tidsrom på cirka 7 år. Som er Jakobs trengsel. Og når du kommer til kapittel 10, så står det en liten nøkkel som vil vise oss kontrasten på opprykkelsen, og forskjellen også på opprykkelsen og gjenkomsten. For her leser vi vers 7 i åpenbaringa kapittel 10. Men i de dager, når den 7. engel gir sitt lys fra seg, eller lyd fra seg, når han begynner å blåse i trompeten, da skal Guds mysterium være fullendt, som han har kunngjort for sine tjenere, profeten. Som han har kunngjort for sine profeter, eller kunngjort for sine tjenere, profetene. Så her er det et mysterium som har vært forkynt for hans profeter, sine tjenere, profetene. Det vil si at du kan lese om det i det gamle testamentet. Og når det gjelder Jesu gjenkomst tilbake til Oljeberget, og se om vi tar det helt på slutten, for dette skal ikke være noe utredning, bare en liten påminnelse om det som Kristi himmelfartsdag gir oss et løfte om, at Jesus skal komme igjen tilbake synlig på denne jorda. Men her står det at da skal mysteriet være fullendt. Dette mysteriet må ikke forveksles med det mysteriet som er knyttet til menigheten. For det mysteriet, det var skjult, ikke åpenbart i det gamle testamentet, men det var skjult i Gud, ifølge Efeserbrevet kapittel 3, vers 9. Men her er det noe som han har kunngjort for sine tjenere, profetene. Og helt til sist da, i åpenbaringen, når det gjelder hans komme, så er det i kapittel 19 at vi leser om den mektige begivenheten. Og her var det mange interessante ting å nevne, men la oss bare se fra vers 11, som er Kristi andre komme i herlighet. Og jeg så himmelen åpnet, og se en hvit hest, og han som satt på den het trofast og sannferdig, og han dømmer, og han fører krig i rettferdighet. Og hans øyne var som en ildslue, og på hans hode var det mange kroner, og han hadde et navn skrevet som ingen kjenner uten han selv. Han var kledd i en kjortel, dyppet i blod, og hans navn er Guds ord. Og så står det her at herrene som var i himmelen fulgte han på hvite hester, kledd i fint lin, hvitt og rent. Og ut av hans munn går der et skarpt sverd, for at han skal slå nasjonene med det, og han skal regjere over dem med jernstav. Han tråkker vinpressen med den allmektige Guds raseri og vrede, og har et navn skrevet på sin kjortel og på sin hofte, kongenes konge og herrenes herre. Og så leser vi videre her fra vers 17 til 21 om krigen på Harmageddon. Jeg skal ikke ta det med, men det er knyttet til hans andre komme. Og før jeg går til Zakarias, så la meg også ta med noe som står i den nest siste boka i Bibelen, ifra Judas brev,
Tenk nå på disse herrene som var i himmelen, som fulgte ham på hvite hester, kledd i hvit og fint lin. Disse herrene er engler, det er ikke den kristne menighet som kommer tilbake til jorden og skal være med og slåss på Harmageddon. Kan du tenke deg at vi som blir rykket opp en ukjent tid før dette, minst 7 år før, at vi skal være med å kjempe der hvor blodet av de som blir drept i denne krigen skal flyte så det når opp til Bislett på hestene? For meg er det utenkelig å tenke seg at den herliggjorte Kristi legeme, menigheten, skal være disse herrene som fulgte Jesus der i dette slaget. Og her står det Enok, den 7. står det i vers 14. Etter Adam profeterte også om disse menneskene da han sa, se Herren kommer med 10.000 av sine hellige. Og så står det, for å holde dom. Så det er altså ikke gjenkomsten av de hellige, men det er en komme for å holde dom over alle, og for å overbevise alle som er, for å overbevise alle som er ugudelige blant dem, som alle deres ugudelige gjerninger som de har begått på ugudelig vis, for alle de harde ord som ugudelige synder har talt mot ham. Så det er altså, han kommer for å holde dom. Og da i Matteus 25 leser vi om den samme begivenheten som det var gitt løft om på Kristi himmelfartsdag, da Jesus skulle komme igjen på samme måte som han ble tatt opp fra dem. Og her skal du se hva som skjer når det skjer. Det er i det 25. kapitlet, det er i Jesu endetidstale. Vi kunne ha berørt flere ting rundt dette, men bare for å konsentrere seg til akkurat dette, så står det i vers 31. Når menneskesønnen kommer i sin herlighet, det er altså Jesu gjenkomst synlig tilbake til jorda for å holde dom, og alle de hellige englene er med han. Det tror jeg er herrene som var i himmelen som fulgte han. Da skal han sitte på sin trone i sin herlighet. Så dette er altså i begynnelsen av tusenårsriket, i Harmagedonslaget, i etterkant av det. Og alle nasjonene skal bli samlet frem for ham, og han skal skille dem fra hverandre, slik som en hyrde skiller sine sauer fra geitene. Og han skal stille sauene ved sin høyre side, og geitene ved sin venstre side. Og så leser vi en titel her, i vers 34. Så skal kongen si til dem ved sin høyre side, kom dere som er velsignet av min far, arv det kongedømme som er gjort i stand for dere fra verdens grunnleggelse av. Da kunne vi ha lest beretningen videre. Men som vi ser, det finnes en dom over nasjonene da Jesus kommer. Jeg tror det er samme som Joel snakker om, at han skal føre de ned i Josafats dal og gå i rette med de, fordi de delte hans land og spredte hans folk. Men jeg skal avslutte denne korte betraktningen her ifra Zakarias, kapittel 14, som taler om oppfyllelsen av det som ble sagt, at han skal komme igjen på samme måte som dere så han fare opp, og som underbygger det som jeg har berørt nå ifra Åpenbaringen og ifra Matteus. Jeg kunne ha lest ifra begynnelsen, se Herrens dag kommer, og så videre. Men jeg skal konsentrere meg til vers 4. Og på den dag skal hans føtter stå på Oljeberget, den som vender mot Jerusalem fra øst, og Oljeberget skal kløves på midten, mot øst og mot vest, så det blir en meget stor dal. Halvparten av fjellet skal flytte seg mot nord, og halvdelen mot sør. Og dere skal flykte til den dalen ved fjellene, for dalen var
vedfjellene skal strekke seg til Asael. Ja, dere skal flykte slik dere flyktet fra jordskjelvet i Juda i kong Usais dager. Og Herren min Gud skal komme, og alle de hellige sammen med deg. Så jeg vet ikke om jeg presser det når jeg sier alle de hellige her, er de 10.000 hellige som Judas talte om, som kom sammen med Herren for å holde dom, og at det er de herrene i himmelen. Men hvordan nå enn dette skal forstås, så er det i alle fall det vi har lest her, en oppfyllelse av det løftet som ble gitt ved det vi kaller for Kristi himmelfartsdag. Så det var mye mer å kunne si om dette, men jeg ønsket bare å gi deg en liten påminnelse om at det er en skillnad på opprykkelsen og gjenkomsten. Akkurat som de to ordene forteller oss om to forskjellige uttrykk som ikke betyr det samme. Rykkes opp og gjenkomst er to forskjellige ord som dekker to forskjellige begivenheter. Imellom disse to så er det minst 7 år. For vi vet ikke når opprykkelsen skjer, men vi vet ifølge skriften at den vil skje en ukjent tid før at Antikrist står fram, stadfester en pakt med de mange for en uke, som er 7 år. Og at denne pakten blir brutt i midten av uken, og det vi leste i Åpenbaringa kapittel 10, vil da sette i gang den veldige prosessen med denne vredens dag. Så det vi leste i Åpenbaringa 19 oppfyller det at Jesus kommer tilbake, og Zakarias, han setter sine føtter på Oljeberget. Det var en kort, liten betraktning fra meg, Ivar Helmersen, om dette med Kristi himmelfartsdag. Så går det enda 10 dager, så er vi ved pinsen. Vel, da ønsker jeg deg som ser på dette alt godt i den her Jesu navn, og Gud velsigne deg. Amen. Thank you.